Deilig scoring der. Ja, da, det var deilig å få en sånn scoring og vært ny på de situasjonene på feltet også, hvor man kommer... La den gå, mors! Hvor man kommer i andre bølge der, og så hører mors at jeg sier skriker la den gå, da, og da er jeg på bakgrunn der, og det er deilig å sette den, ja. Veldig. 5-0 mot Bryne, første tellende kamp. Det her var vel overbevisende? Ja, da, det er fint det å vise at vi er et bedre lag enn det Bryne er, og det skal vi være også. Så fint å få vise det også, og flott oppmøte, og ja, egentlig alt i alt glade. Hva slags planer har du for den venstre wingback-plassen utover sesongen her, da? Nei, bare fortsatt å utvikle den rollen, altså... Jeg startet å spille den nå i starten av preseason, så det er fortsatt en, ikke ny, men man utvikler seg dag for dag i den rollen, og ønsker å ta steg i den rollen nå, og trives også. Molde om en uke, hva tenker du om den? Ja, tøff motstand. Veldig tøff motstand, men vi er klar for å gi dem en ordentlig match, og det er cupen, alt kan skje, og vi vet at vi er i stand til å slå gode lag. Vi har vist det mot Rosenborg tidligere, og kommer bare til 100% og gi alt.